på 1500-tallet trodde man at jorda befant seg i midten av universet, og at alt annet bevegde seg i sirkelbane rundt jorda. Det var en forståelig antakelse, siden det ikke kjennes ut som vi beveger oss, og det ser ut som det kan stemme. Kirken hadde også en religiøs forklaring på dette. De mente at jorda var plassert i sentrum på grunn av menneskets sentrale posisjon i skaperverket, uten at Bibelen sier noe spesifikt om temaet. Dette geosentriske verdensbildet ble derimot problematisk når man fikk bedre teleskop og måleinstrumenter, og kunne måle at planetene ikke gikk i sirkelbane rundt jorda. La oss for eksempel tenke oss hvordan Jupiters omløp ser ut fra jorda, når vi vet at det heliosentriske verdensbildet stemmer. Vi forenkler litt og sier at Jupiters bane er en sirkelbane som tar 12 år, og Jupiter er 5 ganger lengre unna sola enn det jorda er, altså at Jupiters bane har radius 5 AU. Når jorda er mellom sola og Jupiter, vil avstanden mellom jorda og Jupiter være 4 AU, og når vi er på motsatt side av sola, vil den være 6 AU. Jupiters bane sett fra jorda ser noe sånt ut med de forenklingene vi har gjort, men i praksis vil den være enda styggere. For å forklare at banene sett fra jorda var så rare, gikk astronomene ut fra at jorda fremdeles var i sentrum, men at planetene gikk i en sirkelbane rundt en sirkelbane, en såkalt episykkel. For å forstå hva en episykkel er, tenk deg at et hjul er festet på et større hjul, der begge hjulene går rundt. Da går et punkt på det lille hjulets dekk i en sirkelbane rundt en sirkelbane. I det forenklede tilfellet vi så på, hadde en modell med en episykkel fungert. Men siden banen er ellipsebaner og ikke sirkelbaner, gir de virkeligheten feil svar. Når én episykkel ikke ga riktig svar, prøvde de i stedet en sirkelbane rundt en sirkelbane rundt en sirkelbane. Og sånn fortsatte de til de hadde en modell med flere titalls episykler. Episyklene var et stort problem, fordi det var stor enighet om at naturlovene skapte enkle og logiske bevegelser. Systemet med episykler var altfor komplisert, og selv om ingen tenkte tanken om at jorda kanskje ikke var i midten av universet likevel, så tenkte de fleste at det måtte være noe i veien med modellen. Nicolaus Copernicus oppdaget at det ble mye færre episykler om man satte sola i sentrum i stedet for jorda. Det er litt uenighet blant historikere rundt om man mente at sola faktisk var i sentrum, eller bare at man kunne bruke en matematisk modell med sola i sentrum, siden det gir enklere utregninger. Galileo Galilei, som ble født noen tiår etter Copernicus sin død, så derimot på Copernicus sine resultater og kom en tydelig konklusjon om at sola måtte være i sentrum, noe som gjorde ham ganske upopulær. Han kom i konflikt med kirken og ble til slutt dømt til husarrest for vranglære. Han ble benådet i bytte mot at han innrømte at ideene hans om et heliosentrisk verdensbilde var gale. Galilei sto for et av de to viktigste bevisene mot det geosentriske verdensbildet. Teleskop var en rimelig ny oppdagelse, og Galilei konstruerte et teleskop godt nok til å observere at Jupiter hadde måner, noe som beviste at det fantes himmellegemer som gikk i bane rundt noe annet enn jorda. Han kunne også motbevise andre påstander kirken hadde kommet med, som at vår måne var en perfekt kule. Med kikkerten sin kunne han se at månen ikke hadde glatt overflate, men for eksempel hadde fjell og kratere. Det viktigste beviset var nok allikevel Keplers modell, der planetene gikk i ellipsebane rundt sola og månene i ellipsebane rundt planetene, for dette løste problemet med episyklene. Endelig hadde man en modell der bevegelsene fulgte enkle logiske mønstre. Begge de to viktigste bevisene kom i 1609, men det tok tid før det ble akseptert. For eksempel var det først på 1630-tallet at Galileo Galilei ble dømt til husarrest, over 20 år etter at han la frem godt vitenskapelig bevis for et heliosentrisk verdensbilde. Aksepten for det heliosentriske verdensbildet kom veldig gradvis, for selv om alle forsøk man gjorde kunne støtte Keplers modell, så kan det ta tid å overbevise vitenskapsmenn om at noe de alltid har akseptert som sant, ikke stemmer allikevel. Dessuten hadde kirken mye makt, og man kunne bli veldig upopulær blant folket om man påsto at kirken tok feil. Det er litt interessant at selv om vitenskapsmennene bak det heliosentriske verdensbildet kom i konflikt med kirken, så var Kepler, Galilei og Copernicus alle kristne. Det gjorde nok ekstra frustrerende for dem å møte slik motgang. Copernicus uttrykte for eksempel irritasjon over folk som ønsket å sensurere ham på bakgrunn av det han kalte en slem fordreining av skriften til deres eget formål. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger.
Takk for nå.